Dette er Rune Fardal, familiekanalen. Det dere nå skal få se er en Teams-samtale mellom Nord-Østerdalen barnevern, foreldre og meg som tillitsperson. Det er en gjennomgang av hva de har funnet etter cirka for 6 uker siden og tok akuttvedtak mot 2 barn. Da begrunnet med påstand om at det ene barnet ikke gikk på skole. Barnevernet gjorde opptak av samtalen, sa de, men etterpå så påstod de at opptaket ikke fungerte, og kunne derfor ikke lage utfyllende referat. Barnevernstjenesten i Nord-Østerdal fikk 4.3.24 kl. 16.19 bekymringsmelding fra barnevernstjenesten i Sarpsborg kommune, angående en familie i Rendalen, og i den står det følgende. Barnevernstjenesten i Sarpsborg mottok i dag 4.3.24 en anonym bekymringsmelding vedrørende 2 barn. Melder opplyser om at familien bor i Rendalen, men at melder sjekket dem som sto som eier av bilen til familien, og fant da at det var, så kommer fars navn, som sto med adresse i Sarpsborg. Det fremkommer at familien nå skal leie en bolig med adresse Gamle Værådalsveien 29 2484 Rendalen. Bakgrunnen for bekymringsmeldingen var blant annet at det eldste barnet ikke går på skole. Barna vil ikke si hva de heter når de møter andre barn i bygda. Familien unngår folk, og det er nesten ikke lys på i huset de leier. Se vedlagte bekymringsmelding for ytterligere opplysninger. Barnevernstjenesten i Sarpsborg har kjennskap til den aktuelle familien fra tidligere. Familien har over år unndratt seg barnevernstjenesten både i Sarpsborg og flere andre kommuner, som Tønsberg og Gjerstad. Det ble i 2023 inngått et samarbeid mellom de nevnte kommuner for å forsøke å lokalisere familien etter flere alvorlige bekymringsmeldinger. Det ble den gang besluttet å akuttplassere barna dersom de ble funnet. Det lyktes imidlertid ikke å lokalisere familien. Deretter så følger en kort oppsummering av bekymringsmeldingene. 2015. Ambulansetjenesten om forhold ved hjemmefødsel. Det påstås være rot. Det er selvsagt ikke relevant i dag, 8 år senere. 2016. Foreldrene ber om bistand for å bedre kommunikasjonen mellom dem. Heller ikke dette er relevant for dagens situasjon. 2017. Barnevern i Tønsberg påstod eldste barnet hadde en påbegynt skjevutvikling, uten at det var begrunnet. Dette var usanne påstander, og når foreldrene la frem en rapport fra psykologspesialist som viste eldste barnet ikke hadde noen skjevutvikling, men tvert imot lå foran andre barn, så ble saken henlagt. Heller ikke denne bekymringen har relevans for dagens situasjon. Vi må huske på at i Lobben visus Norge, premiss 222, så går det klart frem at 2 år gamle rapporter er for gammelt. Denne bekymringen er følgelig heller ikke relevant for dagens situasjon. Vi kommer til 2018. Da er Relåsen barnehage i Tønsberg bekymret for eldstejentas utvikling. Den bekymringen kommer som en hevn, etter at eldstejenta plutselig viser frykt og aversjon mot en bestemt person i barnehagen. Foreldrene mistenker at hun var utsatt for noe fra denne personen, og familien tar jenta ut av barnehagen og flytter til Sarpsborg, og saken blir henlagt. Men heller ikke denne har relevans for dagens situasjon. Vi kommer til 2019. Barnevernstjenesten i Østre Agder får en bekymring. Overvåkningskamera på eiendommen viser nå 2 ansatte fra barnevernet som en politi bryter seg inn i familiens eiendom. Og jeg møtte opp på barnevernet den gang, og saken ble umiddelbart henlagt. Familien bodde nemlig ikke der. Så kom vi til 2020. En ny bekymring til barnevernet i Øst-Agder. Den kom fra en nabo til familiens eiendom, som dere ser her, som etter å ha blitt avslørt i å begå tyveri på eiendommen, sender en falsk bekymringsmelding til barnevernet.
Her ser du han inne på eiendommen og stjeler blant annet en parasoll. Og det var denne bekymringsmeldingen som påstod familien var psykisk syk, etter at de ble konfrontert med videoen som viste at de var inne og stjal. Så kommer vi til 2023. Barnevernet dro med bistand fra politiet til familiens adresse i Sarpsborg. Det påstås igjen bekymring for eldstejenta. Den bygget på at barnevernet aldri hadde fått kartlagt jenta godt nok. Bekymringen går på at familien unndrar seg offentlig helsehjelp. Far og jeg var da i møte med barnevernet i Sarpsborg og la frem dokumentasjon fra fastlege på at barnet var fulgt opp der. Saken ble igjen henlagt. Og dette var en bekymring for Tønsberg fordi familien ikke møtte opp til helsekontroll til 4-årskontrollen. Men den var fulgt opp av lege, fastlege. Etter å ha ramset opp disse gamle bekymringene, så gjør Sarpsborg barnevern så en vurdering i denne nye bekymringen. Barnevernstjenesten i Sarpsborg vurderer at det foreligger alvorlige bekymringer for at barnas omsorg. Det har vært bekymringer helt siden, og så kommer navnet på eldstebarnet, ble født. Og på grunn av foreldrenes motstand og unndragelse har barnas omsorgssituasjon aldri blitt kartlagt godt nok. Historikken gir grunn til bekymring for at familien unndrar seg det offentlige hjelpeapparat i sin helhet. På dette tidspunktet så visste Sarpsborg at dette var løgn, for jeg var selv med i møte med dem der det ble dokumentert at familien benyttet fastlege ved behov. Videre skriver de: foreldrene viser en generell mistenksomhet til all offentlige myndigheter. De har selv erkjent at de stadig flytter på seg for å unngå kontakt med barnevernstjenesten. Det er grunn til å tro at, og så kommer navnet på eldstedatter, rett og plikt til skolegang ikke ivaretas. Vel, det er ikke plikt til skolegang i Norge, men undervisningsplikt. Og samtidig som dette, så har Sarpsborg kommune godkjent hjemmeundervisning. Videre, det er knyttet bekymring til at familien generelt isolerer seg fra andre. Det er videre knyttet alvorlig bekymring til foreldrenes psykiske helse, samt til de hygieniske forhold familien lever i. Dette er åpenbart falske påstander fra naboen i Tvedestrand som ble avslørt i å stjele fra familiens eiendom, slik dere nettopp så. Men videre så skriver barnevernet: ut fra erfaringen med familien oppfordres barnevernstjenesten i Rendalen til å vurdere å snarest akuttplassere barna i henhold til barnevernloven paragraf 4-2. Det vurderes overveiende sannsynlig at familien igjen vil forsvinne i det øyeblikk de blir kjent med at offentlige myndigheter i noen form er klar over deres oppholdssted. Det vurderes ut fra bekymringene som har vart over år, samt familiens unndragelse fra kontakt med offentlige myndigheter og hjelpeapparat, at det er stor fare for at barna blir vesentlig skadelidende dersom de ikke snarest plasseres ut av hjemmet. Det vedlegges relevante dokumenter som kan gi et utvidet bilde av barnas situasjon over tid. Hva barnevernet legger i vesentlig skadelidende er ikke angitt, altså rene spekulasjoner. Deretter så skriver barnevernet i Nord-Østerdal følgende: barnevernstjenesten i Nord-Østerdal har ingen tidligere kjennskap til familien. Vår vurdering blir dermed gjort ut ifra opplysninger vi er blitt kjent med fra barnevernstjenesten i Sarpsborg. I tillegg har barnevernstjenesten i Nord-Østerdal i dag, 5.3.24, vært i kontakt med oppvekstsjef i Rendalen og fått bekreftet fra mor at eldstedatter ikke går på skole i Rendalen. Mor opplyser at de har avtale med Sarpsborg kommune om hjemmeundervisning.
Og oppvekstsjefen i Rendalen hadde tidligere samme dag besøkt familien og fått bekreftet at de hadde hjemmeundervisning. Barnevernet visste altså, før de gikk til akuttvedtak, at barnet hadde godkjent hjemmeundervisning. Allikevel er påstanden om at barnet ikke går på skole hovedargumentet for akuttvedtaket. Det samme avspeiler seg i nemndens forståelse av 6.3.24, der den skriver følgende om vurdering av akuttvedtaket. Nemndleder godkjenner akuttvedtaket, jf. Barnevernloven, paragraf 14-22. Nemndleder foretar ingen bevisvurdering, kun en legalitetskontroll. Avgjørelsen er tatt på grunnlag av opplysninger i vedtaket. Det legges blant annet vekt på at på opplysningene om at det eldste barnet er holdt unna sin rett og plikt til skolegang. Opplysningene om foreldrenes psykiske helse og at foreldrene over tid har unndratt seg oppfølging fra barnevernstjenesten. Undertegnet nemndleder Sjur Skjævesland, Lillehammer. Hvilken oppfølging det snakker om er ikke angitt. Som vi ser, var grunnlaget påstått manglende skolegang. Sarpsborg barnevern har til og med anmeldt foreldrene sommeren 2023 for å unndra seg hva de kaller skoleplikt. Saken henlegges av politiet 3. januar i år med følgende begrunnelse. De underrettes med dette om at saken mot dere er henlagt fordi intet straffbart forhold anses bevist. Med dette menes at etterforskningen med særlig styrke taler for at det ikke har skjedd noe straffbart. Akuttvedtaket ankes til fylkesnemnden i Lillehammer, og under møte i nemnden i Lillehammer påstår nå barnevernet at det ikke er på grunnlag av manglende skoleplikt de har tatt akuttvedtak. Nå er grunnlaget at det eldste barnet gir uttrykk for at det er negativt til barnevernet. No kidding, etter alle disse årene med trakassering. I anke på akuttvedtaket 12.3.24 la nemnden til grunn følgende om skolegang. Nemnda legger til grunn at foreldrene har gjennomført hjemmeskole. Det er dokumentert fra foreldrene at de har blitt gjennomført tilsyn av hjemmeundervisningen. Det er ikke grunnlag for å hevde at oppfølgingen av plikt til grunnskoleopplæring mangelfull ut ifra saksfremstillingen i nemnda. Da skulle jo akuttvedtaket vært opphevet. Men det skjer ikke. Nå skriver nemnden at fordi barn har fått en negativ oppfatning av barnevernet, så er det viktig å avlære denne frykten. Nemnden fortsetter med å skrive følgende. Det mest tidsnære og mest alvorlige bekymringen i dag er foreldrenes forsøk på å holde seg og barna skjult fra barnevernstjenesten, og foreldrenes mening om at de er forfulgt, som også har påvirket barna. Den viser videre til hva barnevernet nå påstår er begrunnelsen. Barnevernstjenesten vurderer at barna i over flere år har levd i en slags fluktsituasjon hvor de frykter de skal bli fanger og gjort skade på og drept. Barnevernstjenesten oppfatter eldstejenta slik at de mistenker at alle potensielt kan være angivere, også andre barn de treffer. Slik barnevernstjenesten vurderer det, har begge barna vært redd og i beredskap over lang tid, noe som ansett for å være skadelig for barnas utvikling. Barnevernstjenesten vurderer at barna har stort behov for skjerming og ro for å gjenopprette tillit til at verden ikke er slik de har lært. Og i en oppsummering så skriver barnevernet følgende. Det vurderes som barnets beste å gjøre seg erfaringer på hvordan livet utenfor familien er, da familiens liv i stor grad avviker fra størsteparten av det norske samfunn. Dette er undertegnet barnevernssjef Kjersti Sommerstad Juveli og barnevernskonsulent Marianne Bahr, som dere ser her. Saken er nå anket til tingretten i Sarpsborg. Den reiser en rekke alvorlige bekymringer rundt retten til familieliv og ytringsfrihet. Hvordan en familie trakasseres av barnevernet i en årrekke innretter livet sitt.
Grunnlaget for bekymringen nå er familiens reaksjon på barnevernets grunnløse forfølgelse år etter år. Gang på gang henlegges saker, for så å bli fremmet på nytt med de samme usanne bekymringer. En ser hvordan påståtte bekymringer sjekkes ut etter hvert som de kommer. Skjevutvikling motbevises av psykolograpport som viser alt er normalt. Unndragelse fra skole motbevises når det dokumenteres hjemmeundervisning. Unndragelse fra helsehjelp motbevises når det dokumenteres at de bruker fastlege og sykehus. Påstått psykisk sykdom hos foreldrene avvises når det avsløres at påstanden kommer fra en nabo som begår tyveri fra familien. Tilbake så står da påstanden om at barnevernet ikke har fått sjekket barna. Sjekket for hva? Det vi ser er helt horribelt. Dette kan ikke beskrives som annet enn en tyrannisk personforfølgelse satt i system. Fordi ansatte i barnevernet ikke har fått kryssa ut en sjekkliste, så må det være noe galt, liksom. Hvis du ikke innretter deg etter systemets regler, så er det noe galt med deg. Dine menneskerettigheter og din ytringsfrihet og rett til privatliv uten innblanding skyves fullstendig til side av folk med en nærmest fanatisk oppfattelse av systemets fortreffelighet. De klarer ikke se utenfor systemets rammer. Den menneskelige faktor har forsvunnet. Byråkrater er mer redd for ikke å oppfylle systemets forventninger enn å faktisk forholde seg til fakta og mennesker. De er blitt følelsesløse tannhjul i et destruktivt system. Og i denne saken så avsløres det at den ene bekymring, såkalt etter den andre, er åpenbart uriktig og usann. Deretter kommer ny bekymring, og den forrige dras opp, som om den plutselig er blitt gyldig igjen. Så avsløres det på nytt at bekymringen er uriktig, og saken avsluttes. Så kommer en ny bekymring, og alle de tidligere avviste bekymringer dras frem som om de plutselig er blitt gyldige igjen. Slik går det år etter år for denne familien. Den siste var en bekymring for at eldstebarnet ikke gikk på skole, som dere har hørt. Vel vitende om at det er lovlig å ha hjemmeundervisning, så blir alle tidligere henlagte og uriktige bekymringer plutselig dratt frem som troverdige gang på gang. Tidligere henlagte og avviste bekymringer synes akkumuleres for å gi troverdighet til nye bekymringer for å starte saker gang på gang. Det må være lov å spørre om det er voksne folk på jobb i disse etatene. Denne forfølgelsen kan man ikke la fortsette. Disse aktørene må eksponeres, så flere får innsyn i denne galskapen. I denne trakasseringen av familien, så utvikler foreldre og det eldste barnet en negativ oppfatning av et barnevern fullstendig blottet for mentaliseringsevnen. Nå er unngåelsen av barnevernet den største bekymringen. Bekymringen er ikke lenger grunnlaget for akuttvedtaket, nemlig påstått uteblitt skolegang. Nå er bekymringen barnets holdning til dette inhumane barnevernet og dets aktører. Nå har barnevernet et behov for å beholde barnet så det kan indoktrineres. At de ansatte ikke er så skremmende som barn og foreldrene selv har opplevd at de er i årevis. Det vi ser er ansatte som prøver å bestemme hvordan barn og foreldre skal oppfatte dem som hjelpere. De forstår åpenbart ikke at de gjennom akuttvedtak bare har bekreftet barna og familiens syn på barnevernet. Dette er hjelpesyndromet i praksis. Ansatte som får et negativt inntrykk av familier, så stiller seg kritisk til den hjelp de prøver påtvinge familier og barn som ikke har bedt om noen hjelp. Familien klarer seg på egen hånd, og de vil ha fred. De bruker fastlege og offentlige etater når de selv har behov for det.
I 2020 så skrev Sarpsborg barnevern selv at de ville la familien være i fred. Så sender de på nytt en bekymring. Det er ikke bra i et demokrati at staten ved barnevernet skal begynne å bestemme hva barn og foreldre skal mene om etaten. Vår grunnlov snakker om sannhetssøken gjennom ytringsfrihet. Og når barnevernet skal definere hva som er folks holdning til etaten, så er det ikke et demokrati vi lever i. Denne innblandingen i familien og barnas ytringsfrihet, retten til å ha de meninger de vil, er et fundamentalt brudd på EMK artikkel 8 om familiens rett og artikkel 10 om rett til ytringsfrihet. Og jeg vil minne om grunnloven paragraf 100. Vernet av ytringsfrihet er jo særlig begrunnet i tre hensyn. Den er nødvendig for menneskets søken etter sannhet. Kun ved fri meningsutveksling kan vi komme nærmere sannheten. Den ligger som grunnlag for vår personlige autonomi og frihet. Vi har frihet til å dele våre tanker og ta imot andre, og i kraft av denne frihet utvikles vi som mennesker. Det er en forutsetning for demokrati. Uten frie ytringer, ingen fri informasjon, ingen fri meningsdannelse og intet reelt grunnlag for demokrati. Verken gjennom individuell informerte stemmegivelse eller mulighet for deltakelse i samfunnsdebatten. Dette er hva saken handler om, og settingen, når det er et oppsummeringsmøte med barnevernet i Nord-Østerdal. Det skal dere få se her. Vår leder fikk jo en mail i går med krav om om henleggelse av saken og tilbakeføring av ungene, så der lå det jo med en beskrivelse av samværet, så vi har fått beskrivelse av samværet. Vi har ikke fått rapporten fra dem som var tilsynspersoner enda, men jeg har snakket med hun ene på telefon, så hun sa at gjemt over så hadde det vært et godt samvær. Ja. Så venter vi på rapporten, så når vi får den så tar vi og oversender den digitalt til dem, sånn at de ser hva hun har skrevet, eller hva de har skrevet. Er det noen ting rundt samværet som dere ønsker at vi skal ha med oss i forhold til planlegging videre? Var leiligheten ok, eller var det noe dere savnet? Nei, jeg synes det var et fint sted, egentlig. Ja. Bra. I forhold til tidspunktet, da, var det ok? Ja. Ja, så siden vi har et stykke å reise, så hadde vi ikke gjort noe om det var senere på dagen. Nei. Okay. Men det er jo greit. Om vi ikke får til senere, så er det greit. Det var et helt fint tidspunkt, egentlig. Ja. Jeg synes ikke det skal være senere i det hele tatt. Men ikke, heller ikke tidligere, da? Nei, nei. Nei, tidligere klarer vi ikke. Nei, det er greit. Vi skal ikke legge opp til tidligere. Tenker at vi vil legge opp til, hvis dere fortsatt ønsker å filme noe av samværet, så tenker vi at det skal skje i første del av samværet heller enn i siste del, at det blir litt mye som skjer på en gang når det er avskjedd og filming, at det kanskje er bedre helt i starten at den får filme gjensynssituasjonen. Det er egentlig det eneste vi har snakket om i etterkant. Men det er også viktig å ta noen bilder underveis da, for dokumentasjonens skyld, hva som skjer av aktiviteten. Ja, og det så jeg jo at dere har gjort på det som lå ved den rapporten. Så det var jo ikke noen tilsynspersoner der, så det var bra. Nei, det var ikke noe vanskelig å på bilder uten at de var med. Nei. For de prøvde ikke å sitte på fanget, og da gikk det veldig greit.
Ja, jeg skjønte på dem som at de har syntes at leiligheten egentlig var fin, at de klarte å være tett på, men kunne sitte litt unna. Så det er bra. Da tenker jeg at vi prøver å holde på å ha samværene der fremover. Ja. I forhold til veien videre så har vi drøfta her ut fra alt vi har den kontakten vi har hatt og alt som har vært før, sånn at beslutninga herifra er at vi sender begjæring til nemnda om omsorgsovertakelse, og så får saken bli behandla Hva er grunnlaget dere bygger på den? der. Det handler om at vi ikke klarer å se hvilke hjelpetiltak som kan være forsvarlig i en eventuell situasjon der ungene bor hjemme, og at det er så stor sannsynlighet for at vi ikke vil få til et samarbeid ved en eventuell, eller i etterkant av en tilbakeføring for å få hjelp av ungene. Så hva er problemet? Ja. De trenger hjelp til å fungere i samfunnet. Vi ser at de har noe mangler på det helt vanlige kunnskap. Og så vil vi jo at Ingrid, ser du? herre skoleopplæringa i systemet rundt saga. Hvilke mangler er det du ser? Det er mangler rundt helt vanlige ting. Saga klarer ikke å gjøre rede for f.eks. ukedager på engelsk. Virker ikke som hun vet hva en fotballbane er. Og det at de tenker at alle, eller er usikker på om alle unger de møter er angivere, er jo den største bekymringa her. Det å kunne forholde seg til andre mennesker på en naturlig måte. Ja, så du kritiserer altså den traumatiseringen som de er påført nå av barnevernet? Ja, vi ser jo ulikt på det der. Vi tenker jo ikke at den traumatiseringa har skjedd noe under plasseringa, men at det er måten de har levd på før det som er utfordringa. Ja. Har du snakket med noen som har sett barna? Ja. Hvem har du snakket med? Vi hadde to fra oss som var på besøk hos dem i går, og så har vi jo snakka med beredskapsmor. Ingen av dem har jo sett barna før dere tok dem, så de har jo ikke noe sammenligningsgrunnlag. Ja, vi har òg snakka med Hanna. Ok. Og du syns det du sier nå stemmer med hva han har sagt? Det er totalvurderinga her som det her er basert på, ikke hva enkeltpersoner har sagt. Nei, så du vurderer fortiden basert på hva som har skjedd etter den pålagte traumatiseringen som dere har gjort? Jo, det er det du sier. Tatt en helhetsvurdering ut fra alle dokumenter vi har og hva vi ser nå, og det er det her med rømning og leve på flukt som vi tenker at er skadelig for ungene. Ok, hva mener du at vi har flyktet fra? Barnevernet. Ok. Hvorfor flykter vi fra barnevernet hvis det ikke finnes noen barnevernssaker? Det har vi gjentatte saker og bekymringsmeldinger som ikke har vært ført opp fordi at de ikke har fått tak i dere. Ja, så når vi kontakter dem og sier at vi vil gjerne ha en kopi av en bekymringsmelding og få beskjed at det ikke finnes noen, så betyr det at de finnes og de ikke vil utleveres, og derfor er det saker som vi ikke vet om. Det er nok saker dere vet om. Du sa jo akkurat at det var flere saker enn de vi visste om. Nei, det var ikke det jeg sa. Å nei, da må du gjenta hva du sa. Da skjønte ikke jeg. Det er saker der det ikke har vært mulig å få kontakt med dere, bekymringsmeldinger, og de har dere fått oversendt noe i den fasen her. Jaha.
Det er over henvendelser Hvilken bekymringsmelding har du sikret deg da? Det er over henvendelser til Rune som ikke har vært besvart med ønske om samtale med dere tilbake i tid. Ja, det vet ikke vi nå. Nei. Vi oversetter alle dokumentene vi har, så kan dere lese det selv. Jeg vil gjerne vite hvilken du sikter til. Kanskje du har en dato eller noe sånt? Jeg har ikke datoen foran meg nå, men det står i begjæringen som vi sender i løpet av den uka her går jeg ut fra, sånn at da vil dere få oversendt den. Så du, er dette sånn å forstå da at du ikke aksepterer at vår tilsynsperson har gjennomført et godkjent tilsyn i Sarpsborg kommune, som er godkjent av rektor ved Hornes og Ulrøy skole? Dette her aksepterer ikke du som godkjent undervisning under opplæringsloven. Er det sånn å forstå? Nei, ikke noe med det å gjøre. Nei, for du har ingenting som barnevernssaksbehandler, har du ingenting med å i det hele tatt undersøke en sånn sak uten noen bekymringsmelding fra skolekontoret. Dette er skolekontoret sitt ansvar, og den undervisningen er godkjent. Og du begynner å snakke om at du har testet barna våre. Det er strengt ulovlig. Det skal kun gjøres der som tilsynsfører finner at det er mangler ved undervisningen. Så jeg må ha en avklaring hva det er egentlig du sier om undervisningen. Om ikke man vet hva en fotballbane er. Altså, Saga har ikke hatt noen tilsynsperson. Hun ga uttrykk for dette her i møtet som vi var i. Hun vet ikke hvordan hun skal få snakket med noen som hun stoler på, eller ha med seg noen som hun stoler på. Så hun har blitt nektet en tillitsperson i en situasjon der dere har spurt henne ut om ting. Hun er under en stressende situasjon som hun klarer sannsynligvis ikke å tenke klart engang, på grunn av det som dere har påført henne. Og i tillegg så har dere også unnlatt å forklare situasjonen for henne på en måte som gjør den forståelig for en 8 år gammel jente, at hun har rett til å ha med seg en tillitsperson. Og nå må jeg må få en helt klar avklaring på hva det er du sier angående vår hjemmeundervisning. Dette her er et ganske stort miljø over hele landet som følger med noe på akkurat det, fordi at dette er en superviktig sak å få avklart. Er det lovlig med godkjent hjemmeundervisning, eller er det ikke lovlig med godkjent hjemmeundervisning? Dette handler om hvorvidt du i det hele tatt bryr deg om norsk lov. Så du må svare på dette spørsmålet. Ikke komme med noen løse påstander om fotballbaner eller ukedager på engelsk, men du må svare på spørsmålet om du godkjenner eller ikke godkjenner vår godkjente hjemmeundervisning fra kommunen i Sarpsborg. Dette handler ikke om hjemmeundervisning. Det er ikke det den saken her bygger på. For jeg snakket med om, prøvde å forklare saken og sine rettigheter av våre kollegaer som var på besøk i går. Du har åpenbart ikke gjort en god nok jobb hvis Saga ikke har hatt en tillitsperson til stede. Og hvis hun har det, så må vi få referatet fra hva som har skjedd og hva som har blitt sagt. Ja, det vil dere få i etterkant, men det er ikke skrevet enda, for den samtalen var som sagt i går. Men da påstår du at ikke vil ha en tillitsperson, eller? Det har jeg ikke sagt noen ting om. Nei, men har han hatt en tillitsperson da? Det var i hvert fall en av de tingene som skulle tas opp med, om hun ville ha noen til stede under samtalen. Ja, men da må du svare meg. Hva har hun sagt, og hvem er tillitspersonen? Jeg har ikke fått full oppdatering på alt som har blitt sagt i den samtalen enda, for den var i går. Så jeg har ikke møtt de kollegaene enda i dag. Du sa at du stiller spørsmål ved Saga sine grunnleggende kunnskaper i samfunnet. Kan du si hva du mener med det? Trekker du tilbake den påstanden, eller hva handler det om? For du snakket om det i forbindelse med hjemmeundervisning, eller i forbindelse med skolegang. Vi stiller spørsmål til... Det er en del ting som man forventer at noen i den aldersgruppa der har en viss forståelse for som hun ikke har. Og så er det andre ting som hun har stålkontroll på. Men sånne enkle ting, det kan være... Det ser ut som at det er noe som ikke er en... Det har ikke Saga fått inn på samme måten som andre av en år. Ok, men du tar ikke et akuttvedtak fordi noen ikke vet hva en fotballbane er. Da hjelper du foreldrene.
til å gjøre klart hva en fotballbane er for det barnet. Det er sant? Du har til, eller i hvert fall Marianne har til og med sett video av Saga på en fotballbane hvor hun spiller fotball. Dette her er bullshit, folkens. Men det her handler ikke om hjemmeundervisning eller nei. Det kan være godkjent hjemmeundervisning på siste skoleår. Det, den saken er på en måte ikke noe tema. Mm-hmm. Problemet her er jo at vi ikke kommer i posisjon til å bli kjent med den døk er nå på grunn av rømningsfaren som døk har vist. Dere har aldri hatt noe behov for å komme i posisjon. Dere har, eller ikke dere på Tynset, men i hvert fall både Tønsberg og Sarpsborg har vært i posisjon. De har gjennomført en pos med hjemmebesøk. Posterapeuten sier selv at her var det faktisk ingenting, og så slutter hun å ta kontakt for nytt møte. Så vi er rimelig godt undersøkt, og det fant ingenting. Problemet er at Tønsberg ikke dokumenterer det, at de ikke har funnet noe. Så derfor må du inn på våre lydopptak for å høre det, og de lydopptakene er sendt i retten. Akkurat de tingene her blir vi jo ikke enige om. Det er jo det her som er... Nei, poenget er vel at du har påstander, og vi har virkeligheten. Udokumenterte påstander går igjen og fortsetter og fortsetter. Og her ser vi bare enda mer av det samme. Når det gjelder sine engelskkunnskaper, skal du slite med å påstå at de er dårligere enn jevnaldrende. De er ekstremt gode, og det har vi ingen tvil om. Så det at du kommer med udokumenterte påstander rundt disse tingene, kan vi ikke ta hensyn til i denne saken. Nei, og det kan godt hende at det var tilfeldig at hun ikke kunne ukedagene akkurat i den samtalen, at det var snakk om det. Hun har ikke blitt testet på noen måte. Dette er bare temaer som har kommet ut av. Eller samtalen på engelsk med Saga. Ja. Ja, og du kan heller ikke bruke det at for eksempel at et barn ikke har oppnådd full score på en kompetanseområde. Det er et krav om at man skal jobbe mot og jobbe med kompetansemål, men man må ikke oppnå full uttelling på alle områder for å unngå et akuttvedtak fra barnevernet. Og som sagt, dette her er heller ikke barnevernets bord. Dette her er folk som holder på med utdanning sitt ansvar. Og testing av et barn skal kun forekomme etter pålegg fra tilsynslærere, dersom de finner at det er nødvendig ut fra sine tilsyn. Så her trakker du over ganske mange grenser hvis du tar på deg ansvaret for å teste et barn, om det kan en liten del av innenfor et kompetansemål i et fag, og så bruker du dette her som et argument i denne saken her nå. Jeg regner med at dere tar opptak ut dere også. Jeg foreslår at dere hører gjennom det opptaket, for det er ingen som har sagt at jenta er plassert på grunn av manglende opplæring. Nei, det har jo dere skrevet svart på hvitt i papirene, både fra barnevernet og fra nemnda. Så det tror jeg ikke vi behøver å diskutere det hele tatt. Hva som var grunnlaget for akuttvedtaket? Dere bare sitter her og lyver. Dette her må dere bare holde opp med. Vi har det svart på hvitt på papiret. Hva som var grunnlaget der? Det var brudd på skoleplikten. Og skoleplikten som dere nå forhåpentligvis har fått med dere, den finnes ikke i det hele tatt. Det gjelder å skaffe seg litt lovkunnskap, og så litt respekt for rettsvesenet og for lovene. Og denne respekten ikke finnes heller i barnevernsnemnda, det skal ikke være en unnskyldning. Får jeg skyte inn en liten ting? Du nevnte nå at hun ikke vet hva en fotballbane er, og kunne ikke ukedagene. Var det på engelsk du sa, eller noe sånt? Eller bare ukedager generelt? Det var bare eksempler, men hovedbekymringen vår her handler jo om det at er usikker på verden rundt seg, fordi at hun vet ikke hvem som er angiver eller ikke, og at barnevern og politi er fienden. Det er jo det som er hovedbekymringen her, som vi tenker at er skadelig for hennes... Det skjønner jo veldig godt, som dere har fart frem.
meget forståelig, den beskrivelsen, etter å ha erfart det hun har erfart. Ja, det er i hvert fall det som er bekymringen vår, og det vi begrunner å opprettholde akuttvedtaket med, og derfor vi tenker at nemnda må ta stilling til omsorgsovertakelse eller ikke. Det handler ikke om den fotballbanen eller om de engelsk skolene, for det er ting som hun kan lære seg, så det handler ikke om det. Det handler om det, til akkurat det du trakk fram. Det du snakker om i dette møtet, det må være relevante ting som dette handler om, sånn at vi kan få en forståelse av hva vi skal konsentrere oss om her. Ja, men da slutter vi å snakke om fotballbane og engelske ukedager. Da er det hennes syn på andre. Men da må vi gå videre og snakke om de andre tingene. Har du snakket med noen som kjenner barnet? Vi har snakket med barnet. Kollegaer av oss har snakket med barnet. Ja, i en situasjon der vi ikke får noen dokumentasjon, og der hun ikke har noen tillitsperson tilgjengelig. Nei, som jeg sa, hun har alltid sagt til oss at hun vet ikke hvordan hun skal få til, for eksempel å snakke med Rune, som kunne vært hennes tilsynsperson. Hun blir fortvilet ved spørsmålet, og sier at hun vet ikke hvordan det skal gå til. Så dere nekter henne, forståelsessituasjonen, dere nekter henne å velge en person som hun stoler på, og dere nekter å høre på meningene hennes. I det beredskapshjemmet føler hun ikke at hun har tilgang til noen undervisning eller noen som kan hjelpe henne med skolearbeidet. Hun ønsker ikke å spørre om hjelp lenger. Prøv, men det fører ikke noe sted. Og hun har gitt opp å spørre om hjelp til å få undervisning. Hun sitter alene med noen bøker på det stedet og vet ikke hvordan hun skal bruke dem og har ikke tilgang til noen som kan undervise henne. Det er det vi har fått fra vårt barn. Så om du har snakket med henne og ikke gir oss dokumentasjon, ikke gir henne noen tillitsperson, så kan ikke vi legge vekt på det du sier fra den samtalen. Så hovedbekymringen deres er hennes syn på samfunnet. At hun er kritisk til barnevern og kritisk til politi, som da bygger på hvordan barnevern og politi egentlig har opptrådt overfor familien. Forstår jeg det riktig? Det er der hovedbekymringen ligger? Og at man lever på flukt fra barnevern. Ja, men det i seg selv, når det ikke er noen pågående sak, det er jo ikke veldig holdbar argumentasjon, liksom. Jeg tenker det her må bare opp i nemnda og... Er de fortsatt uenige med dere, så er det noe tingretten neste. Så får de ta en vurdering. Vi står ved det vi har besluttet. Ja, og den klagen som er sendt til tingretten, den svarer vi jo ut til tingretten selvfølgelig. Og det krav om avslutning av barnevernssak, det tenker vi svaret vårt på. Det er jo at det er sendt begjæring, sånn at det vil ikke bli avsluttet noen barnevernssak herifra. Skal du bli ny barnevernssjef der oppe? Nei. Blir det en ny, eller skulle hun fortsette? Det kommer ny leder hit, ja. Ja. Ok. Så hovedbekymringen, sånn som du beskriver nå, er at barna er på flukt, påstår du, og så at de har et syn på barnevern og politi som du da ikke er enig i. Jeg vil føye til at det er ikke bare barnevern og politi, for det anser at andre unger kan være angivere, som har jo en skepsis til sine jevnaldre nå. Ja, og hvordan tenker dere det skal bedres når dere faktisk viser at bekymringen var riktig? Vi har ikke samme syne på det. Vi tenker at hvis man hadde kommet i posisjon for å hjelpe mens ungen var hjemme, så hadde vi blitt kjent med dem på en helt annen måte. Men nå trenger de jentene her å lære at verden er litt mer nyansert enn det de har fått lære og erfare. Ja, så det handler om synet på samfunnet. Synet på samfunnet som gjør dem engstelige for folk som ikke de burde tenke på i sin alder. Mm.
Har du gjort noen tanker hvor de tankene kommer fra? De tankene på om samfunnet? Ja. Vi tenker at det er foreldrene som ikke har skjermet ungene fra sine perspektiver. Ja, så når politiet braser inn døra, så er det foreldrene som ikke har skjermet dem. Ser du deres egen rolle her? Vi er nok ikke enige i det perspektivet deres, fordi vi tenker at det er noe som har skjedd i innledningsfasen med mye motstand, og jeg ser ikke hvordan det skulle vært gjort annerledes utifra hvordan foreldrene har forholdt seg til det som har vært. Vi vet at politiet ikke, eller at barnevernet ikke tar seg inn ved hjelp av politiet hvis man får til en kontakt og et samarbeid med familie. Så da er det en ganske stor bekymring når man velger å gjøre det på den måten. Ja, dere kommer jo selv med politi. Ja, og selv på tidligere erfaringer av andre barnevernstjenester. Ja. Det skal bli interessant fremover. Ja. Vi sender nå over en samværsplan når vi har den klar. Hvordan oppfølging ønsker dere fra oss videre fremover? Vi må ha en plan på hvordan dere tenker at disse barna skal endre synet som dere er bekymret for, mens de sitter hos dere. Ja, det er jo beredskapshjem som er tiltaket på det da. Ja, men å bo et sted, det er en ting, men hva skal de barna utsettes for? Skal de ha en annen læring, eller hva er det som skal skje? De skal ha en vanlig hverdag. Ja. De trenger å erfare at verden ikke er full av angivere, og at ting... At de ikke blir skadet, at det ikke blir gjort slemme ting med kroppen deres, og at de til slutt blir tatt liv av som stalt. Det er veldig interessant dette her med, for du sier du skal vise barna at barnevernet er snille, så river de ut hjemmefra, og så er det logikk her om at for hver dag som går der barna faktisk overlever dette her, så mener du at de skal få en forståelse av at barnevernet er snille, for de har ikke blitt drept enda. Er det riktig forstått, eller? Er det sånn du resonerer? Ungene må jo trygges, og det blir jo, når det kommer uttalelser om at verden er farlig på en måte, så blir de snakket med om det, og forklart... så godt det lar seg gjøre hvordan verden fungerer. Åja, men du, har du hørt det prinsippet om at det er ikke det du sier, men det du gjør? Når noen skal lære noe, og noen skal få en forståelse av noe, så nytter det nesten ikke å si, nå må du ikke begynne å røyke, nå må du ikke begynne å drikke. Hvis du selv sitter og gjør det samme foran ansiktet til barna, da vil de uansett få et sterkere inntrykk av fra et eksempelets makt, enn det du noen gang kan klare å innprente det i, verbalt ved å snakke. For da skjønner de at her er det noe feil, dette her stemmer ikke overens, og da er det alltid handlingene dine som vil tale mye, mye høyere enn det ord noen gang kan gjøre. Har du kunnskap om dette prinsippet? Nå gjør erfaringer selv. Det gjør de, og det har de gjort. Og det vil jeg ikke forflytte. Spørsmålet mitt er om dere skjønner hvilke erfaringer dette er. Eller om dere sitter og tror at det går an å bortføre noen med makt mens de skjelver under en seng og gjøre det som de er aller mest redde for i hele sitt liv, frarøver de alt det de kjenner, frarøver de omsorgspersonene sine, og så sitter og sier at barnevernet, nå skal dere se at barnevernet er snille og gode. Vi blir ikke enige om det her, Monica, for det er her vi er veldig uenige. Ja, vi er veldig uenige tydeligvis, men dette her tyder på mental sykdom hos de som fremsetter sånne påstander. Dette er folk som overhovedet ikke bør ha noe med barn å gjøre i det hele tatt. Dette her er ganske velkjente prinsipper som jeg snakker om nå.
i pedagogikk og undervisning. Jeg får at vi avslutter nå, for jeg tror ikke det kommer noe mer konstruktivt ut av at vi fortsetter. Nei, da registrerer jeg at du svarer ikke på de spørsmålene du får, men avfeier det, og vi avslutter en samtale. Stemmer det? Ja, du er nødt til å svare. Jeg prøver å svare, men dere er ikke fornøyde med svarene våre, sånn at jeg opplever ikke at det er noe, at vi kommer noe videre. Ja, men det eneste du behøver er å bekrefte eller avkrefte det som jeg spurte deg om. Er det sånn du tenker eller ei? Jeg er ikke enig med deg i din tankegang. Nei, så psykologisk kunnskap om læring er du ikke enig i. Jamfør eksempelets makt kontra å snakke. Det er helt umulig å svare på det spørsmålet ut fra alle føringene. Det sier det meste, det sier det meste. Ok, dere vil ha barna til å ha et annet samfunnssyn. Det er det du sier. Stemmer det? Ja, vi ønsker at ungene skal vekse opp og tenke at ikke verden er farlig. Mm. De skal få være ubekymret, slippe å være redd for biler som kommer på gårdsplassen, slippe å lete etter fluktveier. Vi ønsker at de skal være ubekymret unger. Ok, så da forstår jeg sånn at når de er i et beredskaps- eller fosterhjem, så skal du la dem være i fred, men når de er hjemme hos sine egne foreldre, da skal du kjøre på med politibiler og det som er. Det er ikke behov for politibiler og det som er i fosterhjemmet. Hvorfor skulle det være behov for det hos foreldrene? Fordi at erfaringen er at dere stikker av. Ok. Vi vil ikke få tak på situasjonen rundt Saga og Iris. Nei, men så erfaringen er altså at de som er tidligere ansatte i barnevern og stjeler fra oss, de skal bli hørt fordi de sender en bekymringsmelding to ganger etter hverandre. Og vi som ikke har vært til stede der, sånn at de har ikke sett familien, de har ikke sett barna, fordi de har ikke vært til stede, de skal bli hørt. De som aldri har sett barna eller hvordan det er omsorg, det er de som avgjør hvordan familien er omsorgen. Mens de som har sett familien og hvordan omsorgen er, de ignoreres. For sist nevnte inkluderer barnevernets egne ansatte, barnevernets saksbehandler, barnevernets kosterapeut. Men det er fortsatt denne tidligere barnevernsansatte som ble avslørt for tyveri, det er den vi skal høre på. Fordi det er den som har diktet størst bekymring, selv om hun ikke har sett barn. Det er mye mer enn akkurat den meldingen her, men det var din oppsummering. Men får jeg spørre, har dere sett at det er noen utviklingsmessige forsinkelser, anslag, biologisk, psykologisk, noe som helst på disse barna? Det tror jeg ikke det er noen som kan si noen ting om, så langt. Nei, så dere har ingen slik informasjon nå? Nei, det er det her med synet på verden og rundt, folk rundt seg som vi tenker at ikke er aldersadekvat for dem. Og hva tror du? Reflekterte over det sin virkelighet som dere har påført dem. Ja, gjennom dine ord. Mm. Jeg tror vi avslutter der, ja. Jeg tror Rune hadde tenkt å si noe til slutt. Det var en ting jeg tenkte på, men altså nå har du bekreftet at det er barnets syn på samfunnet som du er bekymret for. Jeg håper du forstår hvor ille den bekymringen egentlig er, fordi hvor skal grensen gå på samfunnssyn for at barnevernet skal komme inn og overta noe omsorg? Dette kan pense over i politikk. Hvilken politikk er det vi mener vi ikke liker? Dere snakker om barnets opplevelse av på barnevernet, og vi har sett at den ene undersøkelsen etter den andre henlegges, og den eneste begrunnelsen dere kommer opp med egentlig er at barnet ikke er undersøkt, ikke at det er noe konkret bekymring for barnet, men at
trenger å få undersøkt, altså vektlagt barnets meninger om samfunnet, og de meningene det har barnet fått på grunnlag av hva familien har opplevd fra disse tre tidligere barnevernene, og nå dere. Forstod jeg det riktig? Altså det vi mener ut fra barnas ståsted her, er jo at det å leve i den virkelighetsoppfatningen med at alle rundt kan være angivere og å leve på flukt, det mener vi ikke er bra for barns utvikling på sikt. Ja, og det er et inntrykk de har fått på grunn av den etaten du sitter og jobber i. Ja, det er dårlig syn på det. Ja. Spurte du Hanna, du sa du snakket med Hanna, spurte du Hanna om ditt uttrykk for at du var angivere rundt omkring det? Nei, det spurte vi ikke om. Nei, men det synes jeg du skal spørre om da, siden det er hovedbekymringen deres, om det har blitt sett av de som har vært sammen, sa du, før dere tok den. Ta med Hanna inn som deres vittne i tingretten, sier jeg dem da. Jeg synes i hvert fall du burde snakke med dem om det som er bekymringen, og ikke bare snakke om andre ting. Jeg vet ikke hva dere har snakket om, men... Man bør heller ikke ta og legge ansvar over på nemnda, sånn at prøve å peke på nemnda hele tiden som den skyldige for, eller ansvarlige. Fordi at man sitter selv ansvarlig for sin egen pult, og til og med ikke bare barnevernstjenesten, men også personlig ansvarlig for de sakene man har på sitt eget bord. Så det med å snakke om nemnda og rettsvesenet hele tiden, det er en ansvarsfraskrivelse som vi ikke kommer til å akseptere det hele tatt. Det handler ikke om ansvarsfraskrivelse, men det er en tredje part fordi at vi er ikke enige. Ja, pulverisering av ansvar heter dette. Det er det. Vi ønsker at jeg skal ta ansvar for saker som jeg holder på med, og i det ligger det også å gjøre gode undersøkelser, for eksempel å selv spørre Hanna om hvis man lurer på noe, eller hvis det kommer opp et spørsmål som man trenger å få avklart. Da må man gjøre jobben selv på sitt eget bord, og ikke si dette skal vi ta et annet sted, fordi at ansvaret ligger hos dere. Vi sier at det er sted, fordi at den samtalen vi har nå fører ikke noe sted hen. Vi kan sitte i hele dag og være uenige. Jeg trenger uansett å få svar og få bekreftelser på at jeg har forstått at det er riktig. Og i så måte så er denne samtalen veldig nyttig. Ja, men jeg tror vi har i hvert fall sagt det vi... Det barnevernstjenesten vurderer og mener er riktig fremover, og så... sender jo dere inn deres tilsvar på det. Får jeg spørre, har dere vært telefonisk kontakt med noen av disse tre barnevernskontorene på Østlandet? Ja, flere av dem har ringt akkurat i det de har oversendt dokumenter, men ikke noe utover det. Nei, så dere bygger saken på dokumentene, da. Ikke at dere har hatt noen samtaler på SI, ikke sant? Forstår jeg det riktig? Mm. Ja, ok. De dokumentene, er de oversendt nå, eller, eller kommer de? Mye av det er oversendt. Sarpsborg, som jeg skrev, de oversender jeg ikke på nytt, for jeg skjønte at dere hadde fått dem direkte fra Sarpsborg. Øst i Agder, den har vi oversendt. Tønsberg har vi ikke oversendt enda, så det skal jeg få gjort. Har du fått fra Tønsberg? Ja. Ja. Mm. Ja, det skal bli spennende tider fremover. Ja. Jeg håper for Guds skyld dere har faglig hold i dette her, for dette her kommer det til å få problemer med både fag og just fremover, det er helt sikkert. Men det ønsker jeg ikke svare på, så da får vi ta det etter hvert. Samtalen. Ja. Ha det. Ha det.